Akershus Straffeforbunds panelutskalag og meningsjulis, naturlig nok fremst. Startet en del rett foran de to Sippo som har fortsatt anledning til Treungens komet, så langt ned til ifra enda lenger til lett. De hadde fem bolager av Akers 6 Pinjarbet Tornado, som skal bli drøy i 2,5 rundt Bjerke. To runder igjen straks for nummer 1, Jungens Julius. Ivar Karoline Brandt Andersen fører han i Akershus Straffeforbunds panelet. Nummer 1, Jungens Julius har akkurat nå to runder igjen til mål. Har sin lengder til det mottatt og Sippo, som fortsatt har et solid avstand til Treungens Komet. Vi påløper for første gang også for 4 av de 5 bolager. Det er bolager som er 4. av de 5. oppgitt for den kommer 6 penjerde Tornado. Jungens Julius der fremme 40 meter foran to tempo Sippo, som har 30 til Treungens Komet. Her er 2 runder igjen for 5 pullover og 6 Pinjarbet Tornado, og lengder til 4 av det. En Jungens Julius, 40-50 foran, 2 tomte på Sippo, og en 40 til Jungens Komet. Så den gjør fjerningstillegg med 6 Pinjarbet Tornado, som trekker 5 pullover, bare 4 av det. Jungens Julius har 1600 meter igjen til mål. 40-50 foran to tomte på Sippo, som har 9-40 til Treungens Komet. 5 bolover fortsatt uten innenfor 6 penjerde Tornado, og etter 4 av det. Kjørt en 500 meter nå etter 2.42.22. Med nummer 1, Jungens Julius er fremme. Jungens Julius, 40-50 foran 2, takte på Sippo der etter 3, Jungens Komet. Det samme 4. 6 Pinjarbet Tornado, der etter så har vi 5 Bolaver. Stykke til 4 av det. Da nærmer Jungens Julius i runden igjen til mål. Jungens Julius som starter for Jungens Julius, som jager sin første fra året, har fortsatt noen lengder til 2 Tomte hos Sippo, som har fortsatt noen lengder til 3 Jungens Komet. Nærmer seg hele tiden litt tilbake. 6 Pinjarbet Tornado, 5 Bolaver og 4 av det. Jungens Julius har rundt ned på. Jungens Julius som fortsatt har 40-50-60 meter ned til de andre. Går 2-4-14 nå, kanskje litt saktere, begynner å bli litt for en Jungens Julius, som har noen lengder til 2 Tomte hos Sippo, og etter 3 Jungens Komet, så har vi 6 Bolaver, så har vi 6 Pinjarbet Tornado, 5 Bolaver og 4 av det. Jungens Julius har fortsatt i føringen. Jungens Julius, de mindre nærmer seg hvert fram, de har kjøpet, så det skal være noe grunnlagt i mål, de har kjøpet til 5 siste starten. Begynner å tette litt til, men fortsatt har Jungens Julius et solid første gang, og har den 40-50 til 2 Tomte hos Sippo, som har en par lengder til nummer 3, Jungens Komet nærmer seg disse 6 Pinjarbet Tornado, som har en lengde til 5 Bolaver, deretter 4 av det. Jungens Julius galopperer i føringen. Derfor er dyre å være med, men dette utdraget igjen er fortsatt til 40-50 foran nummer 6 Pinjarbet Tornado, som for alle begynner å ta opp hjerten, deretter 2 Tomte hos Sippo, 3 Jungens Komet, som også galopperer, skal vi 5 Bolaver. 500 meter igjen for Jungens Julius. 500 meter nå etter 2.17. Jungens Julius stykker foran 6 Pinjarbet Tornado, som er godt gående. Pinjarbet Tornado nærmer seg hele tiden igjen. Jungens Julius stykker ned til 5 Bolaver, som er utenfor 2 Tomte hos Sippo, så har vi 3 Jungens Komet. Jungens Julius Pinjarbet Tornado, deretter 5 Bolaver nå 3. Det andre om enten en Jungens Julius eller 6 Pinjarbet Tornado. 6 Pinjarbet Tornado flyr bort, kommer opp utenfor en Jungens Julius. Eva Karoline Brandt Andersen mot Julie Landamengen. Det står i vei ut i oppløpet. En Jungens Julius, 6 Pinjarbet Tornado. Tornadoen virvler forbi, så en Jungens Julius som galopperer på 9. Deretter godt gående 5 Bolaver som kommer bakfra. Det er 6 Pinjarbet Tornado, 5 Bolaver. Deretter en Jungens Julius ned igjen. 6 Pinjarbet Tornado, 5 Bolaver nærmer seg litt. 6 Pinjarbet Tornado er fortsatt frem, så kommer 5 Bolaver
veldig nærgående. 6 penn jervetornado eller 5 polover handler det om i ponyløpet. Det blir knapt 6 penn jervetornado foran 5 polover. Så kommer det en jungens Sirius. Så kommer 3 jungens komet, så kommer 2 tombosip, og så kommer 4. Adde, noen er beskyldt i siste rett.